sykepleie til pasienter med sykdommer I respirasjonssystemet. Vi skal konsentrere oss om sykdommene lungebetennelse, kols og astma, og si noe generelt om pustebesvær. Læringsmålet for denne presentasjonen at du skal kunne årsakene til pustebesvær, observasjoner ved pustebesvær, vite hva lungebetennelse kunne årsaker og symptomer på lungebetennelse, og kjenne til undersøkelser og behandling av lungebetennelse. Pustebesvær betyr at det vanskelig å puste, og at oksygenbehov I kroppen ikke blir dekket. Ved pustebesvær kan det være vanskelig å puste inn eller ut. Årsaker til pustebesvær kan være luftveissykdommer, som for eksempel lungebetennelse. Det kan være ulike allergier som pollenallergi eller astma. Psykiske påkjenninger, som for eksempel angst. Det kan være hjertesykdommer, bruk av medikamenter. Det kan være røyking eller nevrologiske sykdommer. Vi skiller mellom ulike grader av pustebesvær. Vi sier at man har lett grad dersom man ved større anstrengelser opplever pustebesvær. Moderat grad har man dersom man får pustebesvær ved moderate anstrengelser. Hvis man får pustebesvær ved vanlig lett aktivitet, har man stor grad. Og ved pustebesvær I hvile har man alvorlig grad av pustebesvær. Hos en pasient med pustebesvær må du gjøre flere observasjoner. Du må observere pusten, både hvor hurtig den altså frekvensen, og om pasienten puster dypt eller overfladisk. Se etter om pasienten bruker hjelpemuskulatur, som må heve skuldrene. Du må høre om en respirasjonslyder, hoste eller oppspytt, dette kalles ekspektorat. Engstelse og angst påvirker også respirasjonen. I tillegg det viktig å se på farge på hud, negler og leppe. Ved mangel på oksygen vil de bli blålige. En av de vanligste luftveissykdommene lungebetennelse, som en alvorlig infeksjon eller betennelse I lungene. Alveole fylles med pus som hindrer oksygen å nå blodet. Dette kan du se på figur C, mens figur B viser en frisk lunge. Lungebetennelse kan ha mange ulike årsaker, men de fem vanligste bakterier, virus og mykoplasma, sopp eller kjemikalier. Symptomene på lungebetennelse avhenger av hvor alvorlig sykdommen men de vanligste hoste og oppspytt, smerter I brystet, feber, tung pust, og hos eldre så kan akutt forvirring være hovedsymptomer. Lungebetennelse blir diagnostisert med sykehistorien og en undersøkelse der legen lytter etter knatrelyder med et stetoskop. I tillegg blir det tatt blodprøve som viser om det en infeksjon I kroppen. Lungebetennelse behandles stort sett med antibiotika. Unntaket om den skyldes et virus. Da finnes det ikke medisiner, og man må slappe av og ta tiden til hjelp.